Vel møtt til en ny uke her på Rikstoto Direkte, og det starter veldig bra, i hvert fall spillemessig. Det jackpot med over 531 000 ekstra til denne menyen i Drammen. Og på forhånd så ser det ikke veldig vanskelig ut. Jeg har funnet fram til to klokkeklare banker og et løp som vi kommer til å låse på tre hester. Vi har en banker allerede i V651. Det nummer 6, Ask Major, som går fra klarhet til klarhet. Funker mye bedre. Ser veldig bra ut nå, Ask Major. Han rader opp med seire. Vant lett også sist på Bjerke. Står litt langt ute også i dag. Det gjorde den også sist. Klarte da å kjøre seg til tet etter hvert. Og det, mye av det samme kan jo skje i dag. At det lengre distanse er nok bare en fordel for nummer 6, Ask Major. Jeg tror vel at det er nummer 3, Rolf Martin, eller 7, Lille Olga, som sitter i tet i første omgang. Men uansett så bør Ask Major ha en topp mulighet til å vinne hvis han funker like fint som han gjort det i sine siste starter. I V65-2 så kommer tre hester til å kjempe om seieren. Det er en Key to Happen, det er 8 World Peace og det er 11 Four on the Floor. Nummer 8 World Peace vant på Jarlsberg sist, men møter tøffere hester her. Gjorde et veldig sterkt løp da, han kjørte fram tidlig. Lars Fredrik Holle har ganske god kontroll til slutt, selv om New Action nærmer seg ut i banen og stallkameraten går også bra til slutt, men det holder som sagt veldig greit for nummer 8, World Peace. Nummer 1, Key to Happen, den er egentlig bra, så det har vært mye plaget med dårlig spor. Dessuten har hesten vært ganske tøft ute, mye billigere imot nå. Skulle Gunnar Østfold klare å holde teten med nummer 1, Key to Happen, så er sjansene gode. Nummer 11, Four on the Floor, er veldig bra, men står vanskelig til. Jeg synes hesten gjorde et toppløp nest sist mot Jaipur Dry, hvor hesten solgte seg dyrt fra tet. Så hestene 1, 8 og 11. Den aller sikreste vinneren under denne runden er nok nummer 2, Cry Wolf, i V65-finalen. Har vært ute tøft hele denne sesongen, var med i Derby og ute mot tøffhester også sist på Bjerke. Da ble det et alt for dårlig tempo i front. Hesten gjør et bra oppløp som ser midt i banen sammen med Vemund Madsen Rolsum, så står nummer 2, Cry Wolf, på bra. Men her er det en helt annen motstand. Sprint, det er spor 2. Begge deler har hesten vist at han takler. Spesielt spor 2 er jo fint, for da kan han kjøre på sikkerhet fra start og klinke til etter hvert. Og jeg tror heller ikke at Cry Wolf har noen spesielt problemer med baneprofilen. Når det gjelder de andre løpene, så har vel nummer 1, Sutva Bene, et bra bud på V65-4. Rask fra start, er sprintdistanse, møter billig motstand. Hesten bør ha en toppmulighet til å lede løpet veldig lenge. Når det gjelder V65-5, så er det et veldig åpent løp. Nummer 7, Trondmar, har spor 7 og kommer til å måtte brenne mye krutt for å nå favorittposisjonen tet, så det bør ikke og gå. Se litt grann opp for nummer 9, Kolbekær, som er på vei oppover formessig. Gjør bra løp. Nummer 10, Brennemar Ord, har stor fordel av sprintdistanse. Har vært ute på lengre distanser enn siste tida. Den ble veldig lite spilt, så det kan kanskje være et småspennende objekt i den femte avdelingen. Det var litt om omgangen. Det var tipsene. Som vanlig starter sendingen her på Rikstoto Direkte klokken 18.00. Spillestopp, det er 18.55.